Gratulerer med dagen alle sammen. 1. mai en viktig dag. 1. mai en dag hvor vi skal vise solidaritet, hvor vi skal mobilisere engasjement, hvor vi skal få fram arbeiderbevegelsen sine visjoner. Det en dag vi skal også se bakover, minnes de som har kjempet de kampene som har gjort at vi i Norge i dag lever i et godt velferdssamfunn, hvor vi kan gå i en god offentlig skole, hvor vi har et godt offentlig helsevesen hvis vi blir syke, og hvor besteforeldre våre får en god eldreomsorg når de blir gamle. Vi skal minnes alle de som har kjempet den kampen. Og så skal vi ta tak i de utfordringene vi fortsatt har her hjemme. Men først og fremst mener jeg at vi skal bruke 1. mai-dagen til å vise internasjonal solidaritet. Jeg mener at internasjonal solidaritet i dag betyr at vi er nødt til å ta klimaproblemene på alvor. Vi vet at konsekvensene av klimaendringene kommer til å ramme de fattigste i verden hardest. Derfor mener jeg den største solidaritetshandlingen vi kan gjøre i dag, det å ta klimaproblemene på alvor. Ikke bare prate om dem, men også forsøke å forhindre dem. Så håper jeg at folk i år bruker 1. mai-dagen til å sette søkelyset på og støtte Norsk Folkehjelp sitt arbeid i Sudan. Sudan et land som preget av krig og konflikt i over 50 år. To generasjoner mennesker har ingen erfaring med utvikling og demokrati, kun krigshandlinger. Årets innsamlingsaksjon går nettopp til Norsk Folkehjelp sitt arbeid i Sudan. Jeg håper folk kommer til å bruke 1. mai-dagen til å støtte opp om dette arbeidet. Gratulerer med dagen, alle sammen.